Hola amigos, på grunn av treik nett så klarte jeg ikke å lage noen videoblogg i går. Så i dag så kommer det to turer. Først den fra i går. Sånn rett før finanskrisen så var det noen som tenkte at de skulle pusse opp butikken sin. Og så bygge et leilighetskompleks. Og tjene masse penger. Og siden så står det sånn. Altså de har klart å omgjøre en brukbar blokk med brukbare leiligheter. Og så vidt brukbare butikker også. Det er rett og slett må være verdiløst fritt. Porcelleria er egentlig en ganske fin plass. Her starter gågadesystemet innarbeidet med turistinformasjonen midt i bildet der. 28 grader var det akkurat nå. Vi kunne vel godt ønske oss litt mer enn det. Er det noen som kan se hva som er galt med denne parkeringen? Med denne parkeringen er det én ting som ikke stemmer. Og hva er det? Hva er det som er galt med denne parkeringen? Og svaret er jo enkelt, bare se. Han har ikke parkeringsblinkene på. Når du parkerer på denne måten, så skal du bruke parkeringsblinklysene. Alle biler har jo det. Så da blinker jo alle retningslysene samtidig. Det heter parkeringsblinklys. Det har ikke han brukt. Det er det eneste problemet med denne parkeringen. Ja, det var gårsdagens tur det. Ja, hvorfor ikke bare se den fra i dag med en gang? Det er ikke så ofte du kan være enig i tagging, men akkurat det som står der, det går det jo an å være enig i. Og det sier vel egentlig også hvor lite spanjoler vet om engelsk grammatikk når de skriver det på denne måten. Ja, utsikt i retning Portugal. Og så nedover løpet til Rio Guadiana med motorveibruen midt i bildet. Snur vi oss andre veien så ser vi jernbanebroen over Rio Guadiana. En gammel fagverksbro som er i så dårlig forfatning at togene kjører i 15 km i timen over der. Midt i bildet nå kunne du, hvis det hadde vært et mindre vann, sett vannreguleringen i Guadiana her. Men den ligger under vatten, så her kan de ikke bremse vattnet hvis de vil den gang. Midt i bildet nå, Instituto Ferial de Mérida i Feme. Virkelig en overdimensionerte bygning, det er noe sånt. Igjen i Feme, midt i bildet. Fagverksbroen. Og midt i bildet nå, Kongresssenteret og utstillingshallen i Mérida.
Det er altså kongress- og utstillingssenteret. Midt i bildet nå, bibliotekbygget. Det er jo en historie for seg. Og så Puente Lusitania. Den broen påstår mange at det er voldsomt fin. Da synes jeg de skulle malt den første. Herifra har vi utsikt til tre broer. Det er altså jernbanebroen. Puente Lusitania. Og helt bak oss der så ser du den 2050 år gamle romerske broen. Lusitania-broen enda en gang. Siden av den ligger altså biblioteket og monumentet De syv stolene, Sjette Sias. Skal vi se om vi får tid til å se litt mer på det også. Dette er altså en av Meridas stoltheter. Den 2050 år gamle romerske broen på over en kilometer. Ifølge et skilt så er det en romersk fabrikk i hver eneste ende, eller i begge endene av denne broen. Det er det skiltet som står midt i bildet der. Jeg skal gå opp og vise det, det ser jo egentlig helt sinnssykt. De hevder at det er en romersk fabrikk her, i begge ender av denne broen. Hvordan i all verden kan de klare å skrive noe så idiotisk? Ja, dette er andre siden av Romerbroen. Dette er den romerske, nei, arabiske festningen Al-Kasaban i Merida. Det er jo helt tragisk sånn som folk driver ødelegge oppslagsskilt. Men se nå allikevel på dette skiltet her. Og så se her. Les der. A Roman factory is preserved intact at both ends. Altså, en romersk fabrikk er bevart intakt i begge endene. Det er det der står på skiltet. Altså, her skal det være en romersk fabrikk. Hvor er den romerske fabrikken? Jeg vil ha romersk fabrikk, det står på skiltet. Kanskje politiet her har kjørt ut for å jakte på en romersk fabrikk? Jeg ser ingen romersk fabrikk! Se! A Roman factory is preserved intact at both ends. Det står det på skiltet. Det er ganske lang denne romerbroen. Ja, det ser vi da. Lusitania-broen. Som sagt, den gamle romerske broen er ganske lang. På motsatt side, hvis vi kikker litt ut den veien, så ser vi den nye broen som den kalles for. Det er altså den første bilbroen de bygde i Merida. Faktisk til langt ut på 80-tallet, nesten til 90-tallet, så brukte de denne ærverdige gamle fine broen her til bilbro for trafikken inn til Merida. Forstår du den som kan, altså? Men altså, nesten fram til 90-tallet ble den brukte biltrafikk. I jakten på en av disse to romerske fabrikkene som skal være bevart i hver ende av denne broen, har vi nå gått over til motsatt side.
Jeg må bare si at jeg ser ikke en fabrikk her heller, altså. Jeg kan ikke se en eneste fabrikk. Kikke litt rundt. Jeg ser Lusitania-broen. Men nei, jeg kan ikke begripe hvor henne denne her bevarte romerske fabrikken er. Den skal jo være i hver ende av broen, jo. Ja, vi er stadig ute og leter etter denne originale romerske fabrikken som skal ligge her. Men nå er vi jo faktisk i endepunktet på andre enden av Romerbroen. Vi ser ingenting til en sånn fabrikk. Nei, det er ikke noen sånne ting her. Det er ikke noen fabrikk. Se på dette rare bildet her som er tatt for mange, mange år siden. Gjenkjenner den der, hva? Du gjenkjenner den, ja. Som i hvert fall på rett plass, skal vi se. Nei, altså, jeg begynner å få en stygge mistanke om at alt det der å snakke om romerske fabrikk er en gedigen oversettningstabbe. Men det er jo et offentlig turistinformasjonsskilt, så går det virkelig an å gjøre en sånn tabbe. Altså, i middelalderen så ble mitt parti av denne broen tatt av en flom. Mens både begynnelsen og slutten av broen er intakt. Så den er akkurat sånn som romerne bygde den. I begynnelsen og slutten. Kan det være at de rett og slett har feil oversatt det? Kan det være så dumt? Jeg tror ikke spanjoler er dumme. Og dette er jo et offisielt skilt. Hva skjer? Hva er det så galt? Nei, jeg er helt redd for det. Det vil si, det er ikke noen tvil engang. Det er dette som er den originale romerske fabrikken, ifølge skiltet. Det er rett og slett en oversetningsfeil. De har ikke klart å skrive hva de mener. This part of the bridge was never damaged by the flood. It's original. Eller noe sånt kunne det ha stått. Jeg synes det er helt sinnssykt. Helt sinnssykt. Ja, jeg vender meg bare mot Lusitania-broen, jeg, og så glemmer vi disse her idiotene som har oversatt dette, da. På motsatt side av elven, der ligger administrasjonen til fylkeskommunen, om vi skal kalle det på det, den måten. Det er ikke helt det samme som norske fylkeskommuner, da, men så administrasjonen til Extremadura i alle fall. Som er Lusitania-broen. Og så her har vi da Skjetesias-monumentet. Det er en spennende historie som knytter seg til dette monumentet. Men på grunn av problemer med opptakstiden på iPhone'en, så får vi ta den historien en annen gang. Det inneholder en del bøker, dette monumentet. Men jeg tror jeg vil si at de bøkene formidler ingen form for kunnskap. Skjetesias monumentet ligger veldig nær Mérida sitt bibliotek. Méridas bibliotek er en sjelden stygg bygning. Denne digre trappen her har jo ingen hensikt. Han er ikke koblet til hus engang. Så du kommer ikke inn uansett hvor mye du måtte gå opp den trappen. Så ser det ut som et fly har mistet litt av vingen oppi taket der. Hva er vitsen med det? Jeg fatter ikke hvordan Mérida kan ha satt opp noe sånt. Enda verre er faktisk kultur- og konferansesenteret på motsatt side, midt i bildet nå. Men siden det ikke er mer opptakstid på iPhone'en, så får vi heller se på det en annen dag.